Hei og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Pia, og i dag er det en mat på lørdag video, og vi skal lage resteform. Det vi har tenkt på er at i jula så blir det alltid veldig mye rester. Noen ganger så er det bare godt å spise akkurat det samme du hadde spist dagen før til frokost, lunsj eller middag dagen etterpå også. Men hvis du trenger en liten forandring fordi du begynner å bli litt lei all julematen, så er det her et alternativ du kan gjøre. Vi har noen rester med medisterkaker her som vi skal bruke. Potetene som ikke ble spist. Så har vi også litt rødkål. I kjelen her er det brun saus. Litt smør eller et alternativ til smør, pepper og litt melk. Av potetene så skal jeg lage en potetstappe, så jeg tar litt pepper over. En dash. Og det gikk nesten utenfor. Med smøret og en dash med melk. Du kan bruke fløte hvis du vil ha potetstappa di litt sånn, mer sånn kremete, eller hva jeg skal kalle det. Det er vel egentlig det beste, men det var melk, var det jeg hadde. Og så skvorser vi. Skvorser. Oppi potetstappa så tar jeg restene av rødkål, men da prøver jeg å ikke få med for mye av den væska som ligger i bånd her. Medisterkakene, eller hvis du har medisterpølser eller ribbe eller hva det nå måtte være du har rester av, så har du to alternativer. Du kan enten nå bare dele nedover på midten sånn, så får du flate som du kan legge bare på bånd i formen din, eller du kan skjære det i biter og blande det i potetstappa, og det er det jeg har tenkt å gjøre. Så er det egentlig ikke noe sånn annen fancy måte å gjøre det på, bare å dele det opp i passe store biter. Det bør jo være da sånne biter som du slipper å skjære opp eller dele opp mer når du skal spise det. Det her skal inn i ovnen, så det er ikke nødvendig å varme medisterkakene opp fra dagen før du gjør det her, for det blir jo varmet opp i ovnen. Da bare blander vi sammen. Nå har jeg valgt verdens minste bolle da. Så dette kan bli en utfordring. Det kan hende jeg må bare ta det opp i formen og så blande det sammen der. Men vær smartere enn meg, folkens, og velg en større bolle. Jeg skulle spare oppvask, jeg vet. Opp i formen med det. Dere kan selvfølgelig ha sausen bare over det her nå før det går inn i ovnen. Alt er mulig. Det er dere som velger. Det er deres rester. Trykker vi det litt utover. Da vil jeg helte på sausen oppå her. Jeg og Guru tenkte vi skulle prøve med litt smeltet ost, så vi skal ha litt ost oppå her, og så tar vi sausen over når vi skal spise det. Jeg setter den nå inn på 200 grader i ca. 10 minutter, og så kommer vi tilbake når vi skal spise. Den står inne i mellom 15-20 minutter, og nå er det klart til å spise. Det er litt bra, for jeg og Guru er sultne. Så da bare legger vi litt av formen vår over tallerkenen. Det er veldig kjekt å lage sånne former som det her med restemat, fordi at du bare slenger det sammen, og så er det klart. Og så heller jeg da sausen over. Det kan også være veldig godt å ha tyttebær-syltetøy til det her, og lage en sånn mini-julemiddag, bare på en litt annen måte. Tusen takk for at dere så på. Trykk liker hvis dere likte denne videoen her. Gled dere til flere mat på mandagsvideoer neste år, og så snakkes vi. Ha det!